För Henrik Wegge 5. Vad blir det nu? Vi är här på... Nore og Umedal. Ja, den är klart nog inget bra.
Nei, det var litt bravo. Yeah.
Herføreren. Det var vår venn. Den godkjent. Og da vil det være bestefar Moland. Det er helt tak som det stikker i måneden. Og så blir det litt ærtevarme kyssing her. Foran Moland og Adler inn. Terje Kongen da, hvis den tønsper med 10 poeng. Og vi har fire Stian her, tønsper med 12 poeng i sin. Og så blir det litt Kalamalinka. Det går i gang.
drøfte filmen sin her, ser du. Og så skal vi se om Fjermann blir jo uansett. Thank you.
the end of one army. Femte plassen, Ole Langlien på Hadeland. Og sjette plassen, Ole Kristian Femte, OK Elektriske og KNA Eike. Eier og driver av OK Elektriske, altså på fritida så driver han en leke med en S40. Det er verdt en applaus, kar. Jeg mener jeg så noen Kiwi-reklamer på den i går, og det tror jeg jeg kan ha samme fall. Som ikke Lian har fått litt grann litt mer kjøreferdigheter nå med sin Volvo R9 i år. Det er en sjette plass. Ingen er da
Til landsfinalen vår venn Heine Rudi Nord- og Uvedal fra NMK Tønsberg i sin Volvo Strutta og
Hvordan skal du stå til hjemme?